Det her en vanlig kniv. Det et veldig kjekt redskap å ha på seg bestandig. Den kan brukes til å skjære opp emballasje med. Den kan også brukes til å kvesse blyanten. Veldig kjekt at den har en kant her, så du ikke skjærer deg på kniven. Og når du skal begynne å bruke den, så legger du tommelen fra andre handen som du ikke har kniven i, oppå her. Så får du god kontroll når du skjærer.